Det kommer, men den går i mål. Det var väl inte helt efter plan på tunen, men mål blir det av spillet. Målberg. Det är väl kunstboll av Kjevik. Petter Hallström, fantastiskt. Det är Målberg. Det är väl kunstboll av Kjevik. Petter Hallström, fantastiskt. Jag har varit en tio med det för det hade blivit, men det är jävligt riktigt för arbetet. Mål! Det var Svensson eller... Sparola. Inne Holmberg på lengte. Holmberg. Ja, det gjør vi. Det er først på en passning, men får ikke det til, og da går den inn. Får noen bank forbi, da kommer etter Asker. Holmberg. Kjempepassning. Det er ikke akkurat like mange assist han har. Der er det 2-0. Nei, der er det andre mål. Det kan straffe seg, for nå er det mål igjen. 6-2 for Slevik og Petter. Går opp gjennom midtsonen. Og Falstrøm posisjonerer seg som mann, som man ser. Kommer et nytt skudd! Klifter opp i hjørnet! Løper leger seg direkte foran Slevik. Nei. Blir det mål nå, så blir det protester. Det blir det. Det er spiller nummer 19, Johan Aalberg. Skulle de så på damfinalen tidligere i dag? Vi ser med en gang muligheten. Det blir seg! Så beveger Gregen like så. På topp, samme resept igjen. Goldstein rant litt overraskende frislag. Falk. Det er ut, og der blir det. Sett i Anton i de for tunet. Goldstein spiller tilbake til Ole, som spiller ut til det. Og så kommer Fredriksen, og der står det Jager Fredriksen. Og det så vi var godt for, fordi... Det var litt fint opp. Så posisjonerer Fredriksen seg nylig på lengte nå på 43, og det 20 sekunder etter forrige redusering. 10-6 nå. Og der går Petter Falstrøm den enkleste jobben han har hatt i hele dag. Falstrøm prøver vel egentlig på et skudd, som Rønnmark bare er borte i, og den halsen. Der er Olesen, og det var ikke heller med Toro. Aalberg heller med finten. Der, og der er Pontek. Portballen fra Aalberg. Og Morty som bommet på åpent mål der i sted. Han fikk en lange... Blir hindret i å plukke opp den returen der. Og så er det Goldstein som også bare feier den opp over muren. Opp i Oppersens. Vi kan jo se det av disse bildene vi får her. I alle fall så får vel de... Gunnarsen er så sliten at det sikkert forsøker å bruke banen. Her ser Nelan faktisk som avslutter først. Svensson avslutter på volley, og den ballen finner veien mot lengste stolper. Og der fullfører Kjernegar løpet i mål. Det kommer nok et mål. Straute, han bare rusler igjennom. Og avslutter forløpig Gunnars defending. Og Kåre Slevik mål, helt på egen hånd. Og den kampen turen bort til Slevik-supporterne. Og jubler sammen med dem for nå. Nå er det virkelig vått. Det kan vi ikke.